Hei, jeg er Martine, og jeg kommer fra Oslo. Hei, jeg heter Victor, jeg kommer fra Ålesund. Og selv om jeg bor i en stor by, der jeg kunne gått på videregående skole og bodde hjemme, så har jeg valgt å gå på Vestborg, og det angrer jeg ikke 1400 rett på. Det første jeg la merke til når jeg kom inn på Vestborg, var at de satset på relasjoner. Her er det gode relasjoner blant elevene, og det er sånn at det blir et bra faglig miljø. Her er lov å gjøre feil, og det er feil å lære av. Det er bare til rette deg for læring, og det er veldig mange flinke lærere her. Så jeg er for eksempel hjemme på leksehjelp, sånn at vi blir bedre på skolen og får et bedre tilnærming til stoffet. Vi kan for eksempel møtes, vi elevene, og øve på prøve og hjelpe hverandre med leksene. Hva synes du, Martine, gjør Vestfolkene en så bra skole? Jeg tror det er at vi har kristne grunnverdier, og det at vi bodde på et internat har ganske mye å si. Liker du det? Ja, og hvis du spinner på noen kompiser, så er det bare knipset, så er de her. Ja, mener du sånn her? Ja, litt sånn.